Går du rundt og kjenner på at du egentlig har tanker eller en drøm om å gjøre noe mer, at det er noe i deg som du ikke helt får levd ut, at du ikke får brukt det beste i deg, da er den episoden her for deg. Jeg snakket nylig med en som sa at han har hatt lyst til å starte for seg selv nå i flere år, men han har likevel bare blitt værende i en veldig fin og trygg jobb, men som han da føler seg støkk i. Og du, han er langt fra alene om det. Og jeg gjorde også det samme i flere år. Og det er litt derfor jeg lager denne episoden her. For du, en sånn grunnleggende sannhet ved livet, det er at livet er rett og slett for kort til å bare la være å gå for det du kjenner at du har lyst til. Og noen ganger så er det litt sånn at vi vet ikke helt hva vi har lyst til, men jeg kjenner i det minste at det er feil her jeg er. Så en annen retning må være mer riktig, i det minste. Og du, det å gå i en annen retning, det betyr ikke at det er enkelt, og det betyr ikke nødvendigvis at vi får til det vi vil akkurat i morgen. Men så er det nå det da, at bare det å være på vei mot noe som kjennes mer riktig for oss, kan og vil ha minst like stor verdi som det å komme fram. Som det å nå det målet en dag. For du, det egentlig handler om, det er hvem du blir på veien dit. For med en gang vi begynner å gå mot og bevege oss mot de tingene som vi kjenner gir oss energi og det vi egentlig har lyst til, så blir du også en som faktisk går for det du kjenner er viktig for deg. Men du, det handler ikke bare om det at alle skal si opp de trygge, faste, stabile jobbene sine og bli gründere. Det er på ingen måte det jeg sier, fordi på akkurat samme måte så snakker jeg også med flere som de driver for seg selv, de har startet opp for seg selv, men det de egentlig kjenner på er at jeg trenger egentlig mer trygghet, mer stabilitet i hverdagen, jeg trenger litt mer ro rundt meg, og jeg trenger mer plass til livet utenfor jobben. Så du, begge deler er like fint. The main point, hovedpoenget her, er at det finnes ikke én riktig måte å leve på. Det finnes ikke én riktig måte å manøvrere i arbeidslivet på. Det viktigste er at arbeidslivet passer den du er, og det livet du ønsker å leve. For det handler om å skape et arbeidsliv som passer livet ditt, og den måten du ønsker å leve på. Og nå snakker jeg litt av egen erfaring. Det at det verste, eller noe av det verste, det er å føle på at du sitter fast i noe som du egentlig bare, du ønsker ikke å være der lenger. Men så samtidig så kjenner du opp at det er noe annet som nesten bare sånn kaller på deg der ute. Og for noen så kan det kan være veldig sånn klart og tydelig. Det er litt sånn, ja, men jeg vil teste ut og starte for meg selv. Jeg vil prøve en annen jobb. Jeg har lyst til noe annet. Og for andre så er det litt mer sånn at jeg bare kjenner at det er feil her. Ok, men da starter du der du er. Men det som gjør at vi ofte blir der vi er, selv om vi føler oss støkk, det er nummer 1. Vi venner oss fort til det som er kjent for oss. Det er litt sånn at i arbeidshverdagen så er det jo ingen jobber du har startet i. Bare legg merke til hvordan du har det der du er nå. Det startet jo ikke sånn, og det har antageligvis ikke vært noen store hopp underveis. Mest sannsynlig har det ikke det. Det har mest sannsynlig vært små endringer som skjer så gradvis at vi nesten ikke legger merke til det. Over tid så er det litt sånn, du får litt mindre energi, og så har du litt mindre motivasjon en uke, og så går det litt mer ned over tid, og så kjenner du at du begynner å grue deg litt mer til jobb, og du, før vi vet ordet av det, så har vi bare vent oss til en hverdag som bare kjennes helt feil. Og det er sånn det skjer for mange. Det skjer ikke på en uke nødvendigvis, det skjer over måneder og år, hvor vi bare plutselig bare kommer til et sånt punkt som, oi, det her kjennes helt feil. Nå kan jeg ikke gå i det her lenger. Og så er det nummer 2, det er at vi overvurderer risikoen ved å gjøre endringer, ved å gjøre nye ting. Samtidig så undervurderer vi prisen ved å bli værende. Fordi
mens vi fortsetter å bli værende i noe som er feil for oss, så går jo dagene og månedene og årene. Og du, om 1 år fra nå, så er det helt garantert at du er 1 år eldre, men hvis du ikke gjør noen ting, så vil du også være i akkurat samme situasjon. Det eneste er at den situasjonen vil antageligvis ikke føles noe bedre, den vil føles enda verre om 1 år fra nå. Og en annen ting, det handler om at motivasjon, det er ikke bare én ting. For noen ganger så er det litt sånn at vi ønsker oss til noe, vi kjenner at det er dit vi vil, mens andre ganger så handler det mer om å komme oss vekk fra noe. Og det er 2 litt ulike typer motivasjon. Problemet med den type motivasjon hvor vi bare kjenner at jeg vil bare vekk fra noe, men jeg vet ikke helt hva jeg vil til ennå, er at vi lett kan bare begynne å gå for det første og beste som dukker opp. Uten at vi er helt tydelige på, ok, men hvor er jeg egentlig på vei nå, hva er det jeg egentlig ønsker meg? Og det som ofte kan skje da, er at vi begynner å gjenta de samme mønstrene som vi har gjort tidligere, i en jobb som vi ikke trivdes i. Vi setter ikke grenser. Vi sier ja når vi egentlig sier nei. Og du, plutselig så begynner den nye bare å ligne på det gamle, og så er vi i gang igjen da, i det jobbsøker-hamsterhjulet. Og så må vi finne en neste jobb. Du som lytter, du skal ikke havne i den situasjonen her. Det er nettopp derfor det er viktig å se innover, og ikke bare se utover. Ikke bare på hvilke ledige jobber er det som finnes der ute nå, som jeg kan escape fra den situasjonen jeg er i, og bare komme meg over til noe annet fortest mulig. Ikke bare se på hvilke muligheter som er der ute, selv om det også er en viktig del av det, og jeg har fått en del forespørsler også på om jeg kan lage en episode som går på det, og finne muligheter der ute som ikke bare handler om ledige jobber på arbeidsmarkedet. Det skal jeg absolutt gjøre, så det kommer om ikke alt for lenge, så stay tuned for det. Men du, en grunnleggende utfordring for mange av oss, det er at vi lykkes med et prosjekt som ikke er vårt to begin with. Og med det så mener jeg at vi gjør det kanskje bra i en jobb, og vi får gode tilbakemeldinger der, og kanskje vi klatrer litt i stigen eller får høyere lønn. Du, alt ser egentlig greit ut på papiret, men spørsmålet som jeg har til deg her, er der du er nå. Føler du at du lykkes med ditt prosjekt, eller er det med et prosjekt som du kjenner at egentlig ikke er ditt? For det er fullt mulig å bli veldig god på noe som du egentlig ikke ønsker å bruke livet ditt på. Du kan gjøre det veldig bra i jobben du er i, samtidig som du kjenner at du trenger å komme deg vekk. Og du, en liten sånn felle er å få mange, og mange av de jeg har snakket med, det er at jo flinkere du blir også, så kan det også bli litt sånn at jo vanskeligere blir det å gå videre. Fordi både du og de andre rundt deg tenker jo at du gjør det jo kjempebra. Og så begynner vi fort å tenke at ja, men det er jo kanskje ikke så ille her. Det er jo egentlig en bra jobb, og har jo en grei lønn, og det er ålreite kollegaer. Ja, og så blir vi da. Men du kjenner det likevel. At der du er nå, det tar mye mer enn det gir deg. Og det er the call to action for deg. Det er the clue. Når du kjenner at det tar mye mer enn det gir deg. Det er the trigger for å gjøre noe med det. Og det var det for meg også. For det vi ønsker oss er jo egentlig det motsatte. At arbeidslivet skal gi mer enn det tar. Og da handler det også om å begynne å styre i den retningen, i stedet for bare å bli stående fast, for det er så fort gjort å bare bli stående fast i det. For det er sånn at hvis du ikke gjør noe med den situasjonen du er i nå, så er det også en stor sjanse for at du er i akkurat den samme situasjonen om 1 år, og da kanskje bare enda verre, samtidig som du er 1 år eldre, og noen muligheter vil da ha forsvunnet. Det betyr ikke at det ikke er andre muligheter. Det er aldri for sent å ta tak, uansett. Men noen muligheter vil kanskje ha gått deg forbi. Så hvis du ser 1 år fram i tid nå, og ingenting har endret seg, det er bare akkurat det samme, hvordan kjennes det? Jeg kjente at livet var
rett og slett bare alt for kort til å sitte og dagdrømme noe mer om en annen hverdag og et annet liv, uten at jeg gjorde noe med det. Så jeg hadde en drøm som jeg hadde sittet og holdt på i mange år, og jeg kjente at det var mer riktig for meg, og det var noe som virkelig ga meg energi. Og for meg så ble det til den podcasten her, og det å drive meningsfulljobb.no. Og mange av de flotte menneskene som jeg møter i samtaler, de vet ikke nødvendigvis hva de vil. De kjenner at det er noe som er feil, at det er noe som ikke stemmer, det er noe som skurer, og det er nok. Da starter vi der, og så bare utforsker vi kanskje litt mer, ok, men den type motivasjonen, hva er det du vil til da? Fordi du er veldig klar på hva du vil vekk fra. Det er bra, det er en start. Men bare sånn at du ikke går i den kjente fella som vi snakket om tidligere i episoden. Men da er poenget egentlig bare å få litt flere muligheter, og ikke minst det å få et klart og tydelig steg videre, fordi du trenger ikke å vite nøyaktig hva du skal akkurat nå. Men det handler om rett og slett bare det å begynne å bevege seg i den retningen som du ønsker at livet ditt skal ta. For vi kommer aldri nærmere noe hvis vi bare ender opp med å sitte og tenke. Vi må begynne å gjøre. Og du kjenner hva som gir deg energi, og hva som tar energi, og stjeler energien din, sånn at du ikke kan gå for de tingene du faktisk ønsker deg. Noen ganger så er det sånn at vi bare trenger litt støtte til å finne, eller ta det neste riktige steget. Så hvis en samtale høres ut som noe for deg, så send meg en melding, enten på meningsfulljobb på Insta, eller på meningsfulljobb.no. Del gjerne denne episoden her med noen du tenker trenger å høre det. Tusen takk for at du lytter til Jobb med mening. Jeg setter utrolig stor pris på deg. Så høres vi i neste episode.